Jeg har i voksen alder blitt fan av Wenche Myhre. Og jeg må jo innrømme det, jeg en ganske ærlig person, relativt frittalende. Og det ikke først og fremst musikalsk. Jeg fan av Wenche Myhre, det mer menneskelig. Fordi da jeg vokste opp, så likte vel pappa Wenche Myhre sånn som alle andre fedre, og da kan det liksom, da, allerede der skjer jo noe. Men hun hadde veldig, veldig høye splitter, kan jeg huske. I hvert fall så det sånn at det å møte en dame som har bodd på så lenge, og som så voksen, men så ung, det har vært veldig inspirerende for flere av oss. Men jeg, altså, tenk å være så nysgjerrig og leken som Wenche Myhre det. Jeg håper jeg blir det. Jeg jo ikke halvparten så nysgjerrig når jeg mer enn halvparten så gammel, det jeg for så vidt. Men jeg synes jeg så imponert over den tillitsfullheten og lekenheten hun har, og hun jo noe for seg selv. Vi satt jo, jeg har jo et minne fra hver gang vi møtes innspillingen som litt spesielt, og det er mye, mye dere ikke har sett, for å si det sånn. Og for de av dere som i det hele tatt bryr dere, så er det sånn at de begynner å filme så tidlig som klokka 7 om morgenen på disse opptaksdagene. Vi sammen i 12-13 dager, og så begynner vi, de tviner ikke absolutt alle menneskene klokka 7 om morgenen, men det kan hende at de banker på for eksempel til meg, og så det sånn, får vi komme inn? Nei, jeg ikke klar, det det vi skal filme. Og så slår de av kameraene sånn cirka 12:45 om natta. Da kan dere regne ut hvor lang tid det imellom til å få gjort alt det du skal, sove for eksempel. Og det står jo ikke på vaskelappen til noen av de musikerne jeg kjenner at vi greier å gå rett i seng, rett fra kameraene, uten å pusse. Så da, noen må jo varve ned lite, noen må ringe hjem, noen må sjekke og snakke opp unga sine, noen må ha en rom og cola, noen må nysuge på en sigarett, det Henning det da. Noen må se litt på stjernene bak en love, og så videre. Og en av disse kveldene hvor vi var ordentlig slitne, vi satt og glippet meg, jeg satt og lente hodet på skulderen til Admiral P, og han jo mye høyere enn meg, så det var lett. Og der satt vi, og Henning Kvitnes var fortsatt våken, de andre hadde gått og lagt seg. Eva var jo på tjukka, så hun stod. Så sitter vi der da, og har funnet roen. Henning tar kveldens siste sigarett, og så går i døra. Og så ut på trammen så kommer det noe cirka 1,52 høyt i sjokkrosa plush joggedress. Det var jeg, Wenche. Men det har vært å skifte. Jeg får ikke sove, altså. Har du prøvd da, Wenche, sier jeg. Jeg gidder ikke å bruke bort tid på noe jeg vet ikke funker. Og så sier Wenche noe sånt som at jeg har lyst til å dra på disco, altså, seriøst. Så med de store øynene sine, ikke sant? Og med helt sånn, hun er blid, men seriøs. Og så kommer det litt tørt fra Henning Kvitnes. Det ikke noe disco å oppdrive på en mandag i Moss, Wenche. Det for så vidt ikke noe disco å oppdrive i Moss på en lørdag, eller? Og med de ordene så går han og legger seg. Så står Wenche sånn og ser på Admiral P og meg, som liksom, hva skjer nå? Og det klart at nå klokka 12:50, og det ikke lenge siden vi var på jobb. Så ingen kan beskylde oss at det var ikke noe særlig vin i glassene, det var ingen sånne ting, det var bare sånn det var. Og så sitter vi der, og så står Wenche og så ser jeg på meg, og så sier jeg, ja, men da får dere holde meg med selskap, da. Og det, da skjer det noe ganske satt, fordi Admiral P, da, som jo ikke har noe særlig forhold til Wenche Myhre før han da kom til Norge og i hvert fall var med på hver gang vi møtes, han har jo fått med seg at dama er jo nærmest royal, ikke sant? Hun er jo den nærmeste, de kommer kongelig uten å ha tatt det kongelige. Det er jo hun er den eneste jeg kjenner som har løpt under gatene i Paris med paparazzier på slep og en barnevakt som holder ungen i den ene hånda og banker løs på paparazziene med bare fly med den andre. Det var sikkert 80-tallet. Og vi sitter fascinert og hører på. Så når Admiral P skjønner at Wenche Myhre selveste spør oss to om å holde henne med selskap, selv om han spiller for tusenvis av folk om dagen, så bretter han av beinene og så sier han sånn klyp her. For han synes det var så spesielt. Men det blir jo ikke vi som holder henne med selskap, det er jo omvendt. Det er jo hun som holder oss med selskap. Og dette er jo en dame som reiser rundt med sydvest i eska, ikke sant? Jeg digger det, jeg digger det, jeg digger det. Og så hun har hele reportaret kammen utenatt. Så hun holdt jo et skikkelig show, og hun greier jo ikke å fortelle om barnebarna sine uten å bli 3½. Altså, er det farmor? Så hun lever seg så inn i det. Så vi sitter jo sånn i en god time og får liksom blir underholdt av selveste Wenche Myhre i sjokkrosa. Helt til hun får gått av seg det verste, da.
Og så er det på tide å kanskje prøve å gå og legge seg, så de går da mot hoveddøra, og den er låst. Jeg nevner ikke navn på hvem det var som låst og la seg sist, men den var i hvert fall låst. Vi var stengt ute. Det var jo bare vi musikerne som bodde i det huset. Alle de andre har jo lagt seg under busker og lavbruer og sånt, for ikke vet vi hvor alle sammen bodde, men det var bare vi i det huset. Og der står vi tre utestengt, midt på svarteste natta, ved et våningshus i skogen i Moss. Og da blir det da med innrømme at jeg pleier å være ganske råsnar, men da står jeg og klødde meg i hodet, for da tenkte jeg, hva gjør jeg nå? Jeg er vant til å ta ansvar, ikke sant? Men det er det åpenbart andre som er vant til også. For da sier Venke sånn, dette fikser jeg. Hun kunne noe sånn der haspetriks-opplegg. Så hun visste hvordan hun skulle lirke opp et vindu hvis det ikke var helt haspa igjen. Det hadde hun gjort før. Men det er klart, hun er jo 1,52 cirka høy, og dette var en høy første etasje. Og Admiral P er jo 2 meter. Og han er høflig, vet du, så han tar hendene sine sånn, folder dem for at selveste Venke Myhre skal stå i hendene hans. Og hun er også veloppdragen, så hun tar av seg på beina først. Og han løfter henne opp og bærer henne rundt hele den høye første etasjen. Noe veldig høyt og blondt, rastaktig. Og noe lite knallrosa. Og her står jeg i sånn one-piece, sånn der sparkebukse på voksne med Marius-genser-mønster på brystet, og så står jeg sånn med hendene i lomma, og jeg kjenner på telefonen min, og jeg glemmer å ta bildet! Jeg glemmer å filme, og jeg tenker sånn, hvor er Se og Hør når vi egentlig har noe til dem? Tenk hvilken historie de kunne fått ut av det, ikke sant? Til slutt da, så greier hun å lirke opp et bilde, nei, et bilde, det er jo sagt det hadde hun gjort før, men det var litt mye å dytte dama gjennom det vinduet, så Admiral P setter den trygt ned igjen. Han var jo ganske høy, så han greier å åle seg inn av det høye vinduet. Det hadde han gjort før. Så han går da rundt og låser opp for oss, og så var vi inne i. Og sånn skjer, uten at dere vet om det. Er det rart vi blir gode venner? Da jeg skulle bestemme meg for hvilken Venke Myhre-låt jeg skulle spille på TV, så hadde jeg et lite problem, for som sagt så er det jo noen av de sangene jeg har vokst opp med som jeg kanskje synes er litt slitsomme. Men jeg fant, og dama har jo også spilt inn 700 sanger i sitt liv, det er sånn cirka 10 år så lenge hun har levd. Og det er ikke tull, så 700-tallet snakker vi om. Hadde ikke tid til å høre på alt det. Fikk litt hjelp der, vi fikk kokte ned, til slutt så satte jeg med 10 spor, og så begynte jeg å høre gjennom dem, og så plutselig kom jeg til en sang som gjør at jeg begynner å grine. Og det er sjelden vil jeg være, for jeg som sagt, jeg er praktisk og morsom, jeg. Jeg er ikke sentimental, egentlig. Det er bare noe jeg prater som i sangene mine. Og så hører jeg denne sangen, og så begynner jeg å grine. Og ikke én gang, ikke to, men det er sånn cirka 12,5 gjennomhøring før jeg er ferdig med å grine. Og det blir sånn at en trøkkfører få tårer i øynene av å se en trøkk med krom. Selv om jeg synes musikk er mye mer verdt enn trøkker, så er det et eller annet med at dette burde vi takle bra. Nei, snøra bare rart. Og så etterpå så skjønte jeg jo hvorfor, for det er ikke bare en litt fin tekst og litt fin melodi på denne. Melodien er laget av Svein Schulze, og teksten er jo da skrevet av en meget ung i 1974, Jan Eggum. Og da begynte jo brikken å få på plass for min del også. Og jeg vet at det er noen fra produksjonsselskapet i dag, og jeg må jo på en måte si det sånn at det er mye morsommere å fortelle det på min måte nå, folkens. Det var sånn på det jeg skrev liksom en mail om at nå har jeg funnet ut av hvilken Venke-sang jeg skal spille. Så fikk jeg vel egentlig en slags sånn svar fra teamet om at vi ville egentlig veldig, veldig, veldig gjerne at du skulle spille du og jeg og vi to Sverke en tresko. Heller en farmors hus. Da tenkte jeg vel som så at, jo da, den får meg til å grine det også, den må, fordi den er så jævla stygg. For jeg kompromisser ikke på musikk, det greier jeg ikke. Så det ble ikke du og jeg, vi to, jeg håper TV-teamet er fornøyd med at vi kjørte på den vi kjørte på. Jeg har fått en god del farmødre rundt i Norge til å grine det siste. Så nå skal vi ta farmors hus til de eventuelle farmødrene som er her, eller vi som savner noen. Thank you.
gnist av liv på skraphaugen bak gapende stål. Rest av et gammelt bål. En dør blir låst i farmors hus. Det siste vers i siste blues. Pyntet i grått, ingenting har hun fått. Farmors hus som en blomst i ørkenens sang. Som en sommerfugl i teknologens nett. Farmors hus som den siste dråpe. Hvem er menneske, og hvem er maskin?